løs. Sett foran boksen nå, legges inn, og det godt slått, og retur da! MFK går opp I ledelsen hjemme mot Alta! Pangåpning på Melløs stadion! Ah, det her drømmestarten for Mossingene! Mye bevegelse inn I boksen her nå. Bedre slått inn denne gang, og 2-0 til MFK! Herlig slått av Oskar Hansen! Han gjør det der helt perfekt. Unggutten legger ballen inn I 16-meteren. Og så det la på hodet til Fabian Stensrud Næss, som sørger for at MFK pynter på ledelsen til 2-0. Svarta Klausen legger ut igjen her da, fyrer av, og det et kjempemål det fra Alta. Og der Moss uoppmerksomme. Håvard Nome det da som setter inn reduseringen. Ja, fint gjennom på venstre her. Areso her, fin ball fra Oskar Hansen. Tør å utfordre, ja gjør det. Legger inn til Fabian Stensrud-Næss, han skyter opp til 3-1 for MFK, og Ørjan Kristiansen med MFKs hovedtrener viser jubelscener som aldri før. Fantastiske scener på Melløs I øyeblikket. For en vilje og for en innsats vi har sett.